men fordi det er tekstkipen som skal kaste deg, fordi det er noe kult. Jeg skal vurdere deg selv, så vil jeg inn og takke på den der... Så bare putte inn liksom, og da blir jeg... Du som skjer dårlig, jeg skal ha det. Jeg skal ha to flere inn. Ta en filme da. Den tar et bilde. Ser jo enda bedre ut i levende livet, så det er greit. Det er ikke bra for filangs nå. Jo, det er kjempebra. Å, shit, hva en telefon har du, sånn her skikkelig high-tech? Hvem var så lærte da? Han er litt. Jeg vet. Bend over. Når skal den surprise?